Velkommen til Oslo Børs. Sjømat en av våre sterke sektorer, og det en glede å ønske en produsent av oppdrettstorsk velkommen til Euronext Growth. Dessverre kan ikke dere være her sammen med meg i dag, så derfor vil jeg åpne markedet på vegne av dere. Gratulerer! Verden vil ha sunnere og mer bærekraftig mat. Denne utviklingen medfører en økt etterspørsel etter torsk. Forskning og utvikling gjennom mer enn 10 år gjør at det nå ligger til rette for at man i Norge kan etablere torskeoppdrett som en egen næring innenfor havbruk. Stad Torsk ble etablert i 2014 og er en pioner på området. Vår erfaring er bygget opp skritt for skritt. Vi har nå gjennomført 2 vellykkede produksjoner med utmerket kvalitet og gode tilbakemeldinger fra markedet. Vi har 2 anlegg i fjordene ved Stad, og flere lokaliteter i samme område er under utvikling. Innen 2024 er målet å produsere et årlig volum med høykvalitetstorsk på minst 12 000 tonn. Vi er med andre ord klare for ytterligere vekst og å ta virksomheten vår et godt steg videre. Hittil er grunnlaget for vår suksess basert på våre dyktige ansatte og samarbeidspartnere. Forutsetningen for veksten i årene som kommer er tillit, først og fremst fra kundene, men også lokale og statlige myndigheter. Sammen er vår ambisjon å gjøre torskeoppdrett til en ny næring, der Stad er i front. Vi gleder oss over å ønske nye aksjonærer, kunder, leverandører og nye kollegaer velkommen ombord.